Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Robin, og i dag så skal jeg spille mer Bed Wars på Gommeholde-serveren. Det er lenge siden nå, og jeg er superklar for å spille mye mer Bed Wars. Så, pappa her har vi spilt før, det kjenner jeg veldig godt. Jeg har prøvd å spilt Bed Wars en par ganger nå, og det har ikke gått den helt riktige veien, så jeg håper virkelig at det går den riktige veien i dag, med tanke på at... Det er en ny dag, og det er nye muligheter, så vi skal prøve, først og fremst, prøve å komme oss til basen der. Siden at vi kommer oss til basen der, så har vi tilgang på å klare å få tak i oss en litt mer iron enn de andre, og det er kjempestort og kjempebra. Så, det vi skal, jeg skal lage først litt annet mat, det blir kalvparten på mat, sånn. Jeg skal bruke litt annet på 1, 2, 3, 4, på den pickaxe, og så trenger vi også noen spesialblocks, for eksempel som endstone, for at vi må bruke det på senga våre, så her nå skal vi cover it up, sånn, skal vi bare gjøre sånn her egentlig foreløpig, sånn da, sweet. Greit, da skal vi gi oss på å prøve å komme oss på andre siden. Jeg ser at det kommer litt drønner nå. Vi kan ikke gjøre dem, det var litt synd. Sånn, så skal vi bare lage oss liten liten bru over til den andre øye her nå. Så vi håper at lykken kommer nå. Så vi ser nå, er han lille flurfaksen her nå? Nei, den ikke, han står der på craftet, ok. Det er bra, for nå er vi over. Og nå skal vi ta den. Der ja, noe til herlig. Få til å ta sengene hennes kanskje, tror du? Det fikk ut det. Yes, herlig. Og her er en dør. Og han bare hoppet rett ut, han. Han bare hoppet rett ut. Ok, nei, det går helt fint. Jeg skal prøve å komme og lage en sånn her, sånn at det kommer trygt over på andre siden. Det er veldig, veldig smart. Er det noen... Nei. Ah, Jesus, jeg trodde vann der, men der ser jeg, det er en tulling som kommer, altså. Der ser jeg en tulling som kommer, han må vi klare å unngå å komme dit. Ok, yes, vi må lage, skal vi se nå, vi skulle egentlig ha noe mer blokks her nå, men vi trenger en knoppel. Det, sånn, og da, nå vet du. Der, og så trenger vi en blokks, ok, nå må vi skytte oss, ok, få den blokks, sånn, smooth blokks, stone, et eller annet, sånn, ja, sånn, så lager vi oss bare en ganske stor... Hva skal jeg si? Ikke base, men bare... Du bare cover opp hele tingen her nå. For da kommer ikke seg så veldig fort inn i det her. Bruker vi veldig mange blokks på det her, men det er verdt det. Det er verdt det, altså. Sånn der. Å, halla! Der ja, ha det bra! Ha det bra! Han kommer ikke ned videre, nei. Ok, men nå til nå har vi sjansen. Nå skal vi prøve å komme oss på andre siden nå, og prøve å få han ut. Så vi ser nå. Kanskje han ikke ser oss. Hvor er den? Hvor er den? Sengen er tatt. Åh! You killed. Åh, det var en svart den. Åh, det var en svarte det, ja. Ok. Han hadde kjempet for helt på andre siden av han. Ok. Prøv å få deg. Prøv å drape deg. Sånn, ja. Herlig. Skal bare prøve å komme deg ut her nå. Sånn. Der. Skal vi prøve i hvert fall å drape deg. Nei, du. Nei. Nei, nei, det skjer ikke, vet du. Ok. Has quit the game, han quitta han. Han quitta gamet. Vi skal ta senga, yes. Vi regjerer jo, egentlig, overalt sammen her nå. Han quitta gamet, han seriøst. Wow, det hadde jeg forventet, at han skulle quitte gamet akkurat. Og så ser jeg faktisk at vi har faktisk ikke sånne armor nå. Så det kunne vært risikerende. Veldig risikerende. Ok, yes, vi er grønn. Vi har fortsatt basen vår, så vi skal komme oss tilbake med at vi bruker en warp powder. Sånn det der. Så skal vi komme oss tilbake nå, for nå trenger vi de verste tingene nå. Vi trenger å komme oss tilbake til basen. Vi trenger å få oss iron og litt verste ting som vi må egentlig bare ha. Vi må bare finne seg. Vi må ha det. Åh, veldig tett nase her nå, så det er veldig ekkert. Skal vi se nå, vi skal ha et bredesverd, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Brrn, der ja, sånn. Og så skal vi legge en sverd her, så hvis vi dør, så kan vi ta opp nytt. Vi bare samler det her nå. Så kommer en, ok, han gjør sånn da, ok. Da skal vi warpe av det igjen. Det trenger vi å gjøre. 3, 2, ok, vi har ikke sjanse der. Ok, vi har ikke sjanse, Nei, men respawnet, det er greit, Hva vi skal gjøre nå, jeg må egentlig bare ta masse blokker her og sånn. Åh, ok. Smith Sandstone, kommer nå, eller?
Han kommer ut, og steik, han kommer. Skal vi sånn her, får jeg, ok, vi har nok med det, specials, sånn, der, 16, ok, vi har nok, tror jeg nå. Nå skal vi prøve å bygge oss opp her nå, og lage en liten sånn, ikke skybase, men vi skal prøve bare å komme oss litt lengre opp. Og sånn her. Vær sånn, ikke ta meg, ikke ta meg. Åh, dæven! Jeg var redd der. Åh, herregud, jeg var redd. Sånn her. Og så skal vi komme oss bort til den sånn, vet du. For da klarer han ikke å skydde oss, tror jeg. Ja, det er veldig høyt opp nå, altså. Jeg vet. Ok, sånn, vi må gjøre litt sentrert her nå. Ok. De daler forsiktig sakte med nedover, altså. De gjør det. Sånn her. Lager oss en liten plattform, og glemte pickaxe, det var ikke så veldig lurt. Men, åh, vi sitter godt inne, altså, vi sitter godt inne. Vi sitter veldig godt igjennom, og skjermen oppover, ok. Nå kommer den oppover, vi skal prøve å komme oss. Ja, det er jo ikke noe vann her da, vet du det? Nei, det er ikke noe vann her. Ok, vi må prøve å ta... Jo, det er vann her, det er vann, selvfølgelig det er vann her. Selvfølgelig, hva jeg snakker om. Det er vann her, og så har vi cobweb, så vi må prøve i hvert fall å prøve å hoppe ned, pluss å ta en cobweb der. Det blir superspennende om vi klarer det, eller ikke klarer det. Vi skal prøve i hvert fall å hoppe ned til en gule, vi har egentlig ingen sjanse nå. Det er fakta. Vi har egentlig ingen mer sjanse nå, så det her blir egentlig litt artig. Vi må være veldig precis, så står vi datten her nå. 30, 12... Kjem igjen opp med det. Sånn, prøver vi med å komme her nå. Åh, vi klarer ikke det. Nei, vi klarer ikke det. Det var så kult at vi kunne hoppe ned, og så kunne vi akkurat plassert en cobweb akkurat der, så vi landet opp trygt og godt. Da har vi klart i alle fall å prøve å få en sjanse. Men det klarte ikke vi. Det var verdt forsøket. Det var litt artig å spille Bed Wars i dag. Selv om det ikke var den beste strategien som vi kunne ha tatt. Vi tok ut veldig mange, det gjorde vi. Han kom til midten av gulen, han fikk oss så langt. Vi fikk ikke noe tilgang til noe bue, som er veldig OP i spillet her. Det er det som er trikset for å vinne, det er bue rett og slett, og han er den som kom til midten. Han var en veldig god spiller, GG3, han var veldig surt nå, skjønner inni meg at det var veldig surt at han vant, men... ja, man kan ikke vinne hver gang, sammen sitt tusen hjelter av oss opp i videoen, du får gjerne en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, og så snakkes vi med en helt ny video. Mitt andre vinn, ha det bra.